er streamestemmen? Ja, vi har allerede fått de inn da. Greit, da er det Pad mot Young Fluff. Pad spiller... Puff. Puff. Og Young Fluff spiller... Roy? Ja, Young Fluff vet ikke om Roy han har... Ja, han har den oppe i ja, reverse. Reverse, så ja, du har... Da, ja, så hvis Fluff hadde visst den, så hadde han fått så første stokke der. Ja. Dette matchen, normalt sett, så blir det veldig vanskelig, eller veldig farlig for Fluff i det hele tatt å reste. Ja. Men hvis han ikke vet om det trikset, så er det veldig... Veldig ja. Kjipt for Young Fluff. Ja, for han spiller jo ikke med i det da. Han har ikke det engang. Han gjør det ikke det. Nei, han spiller på match 4, men han er nå alltid med på all turneringen, altså. Ja, ja. Ja. Ja, det er det. Ja, det er det godt i Smash 4. Ja, jeg tør å ta håndte da. Ja, Pad elsker å ta håndte. Selv mot nye spillere, så SD er altså bare sånn, ja. No mercy. Ja. Nei, så Pad, han... Nei, Young Fluff, han kan jo basic igjen, men han kan ikke nok. Nei, men han kanskje ikke helt på den wave dashing og... Nei. Helt cancelling og alt sånt. Ja, det, han fikk jo F-smashen der da. Det døde fort. Ja, 70%. Jeg var helt innom. Roy Tipper. Har du et navn? Roy Tipper? Ja. Jeg kan bare tippe nå. Men det er ikke Tipper, det er ikke Tuppen. Nei, det er akkurat det. Jeg har sikkert et navn. Inner. Roy Inner. Der har vi det, vi fant opp navnet nå. Copyright. Yes. Jegerbergen. Yes. Så når vi får sub-emote, sånn som er ikke noe vi fikk, så skal vi ha Inner-emote. Åh, det var fin. Rude. Åh, det er tånt. Ja, det er tånt deg igjen. Stankless Young Fluff. Nei. Jeg tror han skulle veste deg. Åh! Oh! Jeg videre rollen din. Roller inn. Pad, du har alltid hatt en puff som aldri har gått for så mye rest. Bare på sånn spaced up throw rest. Det er sånn en som har gått for nesten. Men han har begynt i det siste på å read more rolls. Reste på andre måter. Det er skummelt. Ja. Åh, nei! Oi, kom tilbake! Ja, det tror jeg... Tror du vinklet han? Jeg vet ikke, men jeg tror ikke Oi skal komme tilbake. Ja, der han dør. Og det er jo Pad. Ja, jeg tror jeg gikk for rest. Ja, det burde gjort det. Ja, da er det 1-0 til Pad. Bedre på Smash 4 i forhold til Tivillis enn det er på her. Ja, han er jo helt for meg. Ja, Donkey Kong er ikke så mye bedre, men det... Jeg tror det skulle gå Marfa eller noe sånt, siden det er jo noen like ting. Ja. Enn Roy og Marfa. Se hvordan han går med Donkey Kong. Oi, oi, oi. Casually walk. Veldig lett for Paddy til å være med rest på Donkey Kong. Ja. Hitboxen han sier. Ja, jeg tror det var jævlig sagt. Oi, oi! The reverse snurtrable. Nei, det er annerledes på Smash 4 enn her, ja, så... Så litt forvirret ut. Ja. Donkey Kong har jo ikke veldig mye spacing tool, så det er liksom... Det er basically bare back-air han må bruke han også. Men jeg tror ikke han gjør det, ser du sånn. I den back-air-fighten så vil du ha overlegget. Ja. Det blir ikke lett, altså. Ja, da fikk han grab det. Ja, nei. Det tror ikke han får inn så mange sånne. Nei. Oi! Oi! Hard reads. Pad bare smiler. En liten smirk. Det er ikke noe ho-ha her, altså. Nei. Hard backer, skal jeg si edge guard. Oh. Ja, får litt så litt i det. Oh, late bounce. Hjertet flyer. Oi, oi, oi. The hardest of leads. Kommer han tilbake? Ja. Å, 2-10. Per bare, det er kjempegøy, ja. Se om han går for noen rest. Ja. Topp 12. Så du må sjekke. Vet han? Ja, topp 12. Top 12. Winners quarters. Topp 16. Ja, topp 16. Nei, topp 12. Jo, det går. Topp 12. Ja, ja, ja. Ja. Åh, roll out. Åh! Det var en Smash 4 Air Dodge. Hadde jeg gjort det på bakken og faktisk dodge han, så hadde jeg vært utrolig fint. Ja, han får ikke opp det, men... Åh, rest! Åh, no rest! Kom igjen da, Pa!
pad? Pad, vær litt, vær litt... Vær litt balls. Ja, ikke kjør safe og tung. Bare gå av vekk for det. Rest. Åh, åh. Nei. Åh, så går han for den. Ey! Nei, fyr han. Hard punish. Bare smeller til hele dritten. Ja, bare klapp. Det må gjøre jæklig vondt. Stor ape som bare moser trynet. Det er vel... Quest? Nei, han får se det ut. Det er ikke Quest, det er en backup. Nei, det er dash attack. Dash attack. Jeg forstår igjen. To ganger. Oi, oi, oi. En gang til. Tre ganger. En gang til. Åh! Nei, nei! Åh! Jeg var ikke fornøyd med den. Nei! Nei, Pad, kanskje si sånne ting. Si sånn. Det... Åh! Han vil avslutte med rest. Good job, sir. Nei! Pad tar det 2-0. The disrespect. Hva? Nei.